Vestlandets hovedstad har fått litt av det været byen er så beryktet for. Det regner jo nesten like mye i Stavanger som det gjør i Bergen. Nei, Vestlandets hovedstad fortjener bedre vær. Det er en nydelig plass når det er sol og sommer og varme. Men det er det ikke i dag. Det regner og er surt. Ha en riktig god dag i Stavanger. If you don't have any art, you're pretty much lost. Den skal folk ut og utlå først enn det.